Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til min kanal. Mitt navn er Fredrik, og i dag sitter vi her sammen med Balde. Vi skal ta og spille Clash Royale, og vi skal ha en utfordring, nemlig guttene mot jentene. Dette er jo en utfordring vi fikk inspirert av Lloyd og Sara. Lloyd og Sara er jo den norske kanalen til Lloyd fra gutterommet, som han startet nå nylig sammen med kjæresten sin, Sara. Og de gjorde en guttene mot jentene i Clash Royale, hvor den ene skal bruke kun guttekort, altså guttekarakterer. Og det er Vegard som skal bruke, og jeg skal da bruke kun jentekort. Som dere ser her. Til og med Pekka er jente, så det er tett. Til og med Pekka er jente. Så jeg tror egentlig vi bare setter i gang, ja. Det gjør du. Du får bare ta og sende meg en invite. Så det kjører vi på. Det skal jeg gjøre med en gang. Skal vi se her. Å, hvor er det du er? Der. Der. Du er der. Nei, nå surrer jeg, vet du. Her. Friendly. Done. Alright, da kjører vi på. Og da skal vi spille i Legendary Arena. Er du klar for det her? Oi. Åh, vi starter rolig, vi. Det gjør du. Du starter såpass rolig, du, ja. Ja, jeg gjør det. Jeg har ikke hastverk her, for å si det sånn. Nei, hastverk, nei. Er du gærne, eller, mister? Fy flate. Ok, vi gjør sånn. Der, oi, Se han da. Du er ekkel, du. Du er ekkel. Ok, der, vet du. Du er ekkel, Vegard. Vi gjør sånn, vi. Gjør det. Skal ikke han pekka med en, gjør noe skade? Jeg håper ikke det. Forhåpentligvis. Nei, fikk ikke gjort det. Det er bra. Der, ok. Bra, GG. GG. Der, sånn. La ridderen få ta ut av musketeren der. Nydelig. Veldig bra. Håper det fortsetter sånn her, jeg. Jeg tror dette skal gå fint. For deg, altså. Dette ser ut som det går best for deg. Heksa min kjører deg. Alt på. Tok en god del damage også på tårnet ditt. Oi. Oh, shit. Du er hanslig, du. Sånn gjør vi. Der. Sånn, nå håper jeg den tar ut. Nei, det her var enkelt av deg, synes jeg. Kom igjen da. Ja, ja, vi fikk ja, da gjort litt damage ja, da, på tårnet okay. Ditt der. Vi fikk gjort faktisk en god del damage også. Skremmende. Kjører jeg på med en... Oi, hjelpes! Hva er dette her? Her er girl power! Hva er dette her? Her er girl power, sier jeg bare. Å, fy blant annet, det går så fort her nå. Ja, der, asså. Nei, å, ta ned dem da! Shit, der, ja. Det gikk utrolig fort. Der, ja, nydelig. Nå tror jeg vi... Jeg håper vi kan... De goblinsa burde gjøre i hvert fall litt damage. Der, ja, sånn. Da tror jeg egentlig at det tårnet går ned nå. Siden nå legger jeg ut denne mineren. Den er så deilig. Den greier å ta ned det tårnet der. Med mindre du gjør det, va. Det er nærme, kompis. Det er nærme. Da tror jeg vi bare gjør sånn her, ja. Så bare finisher vi det virkelig overkill. Altså, der er det noe vi kan, så er det overkill. Så er det ikke det, folkens. Skal vi se her hva du gjør. De tre musketerene, ja. Nei, men Hasle, de er ekle. Nei, men veldig ekle. Du kjører på der, du, Agden, den greien. Ja, jeg tror det. Ok, her kjører jeg full pup på andre siden nå. I alle fall. Dette lover ikke godt for meg. Åh, da tror du det her er innspurten. Nei, ok, du gjør det, ja. Nei, jeg gjør det her. Jeg må det, Såpass. De, kom igjen, da, pekka min. Jeg må gjøre skade. Kom igjen, kjære alt. Kom igjen. Dette kan jo ikke gå. Vi kan ikke godta det her. 10 sekunder igjen. Vi kan ikke godta det her. Kom igjen, da. Kjør på. Er det lov? Kjør på. Nå må han gjøre skade her. Nei! Vet du hva? Pekkaen er så OP. Den er så sterk. Åh, nei, det er girl power. Det er så OP. Let's go. Vi må gjøre en match til. En match du vil ikke forandre på dekket? Nei, jeg vil ikke forandre på dekket. Du vil ikke det, altså? Jeg tror veldig på at jeg må ha rene guttekort. Og ikke noe sånn skeletons eller intetkjønn her. Så jeg tror vi bare kjører på. Her, ja. Ok, starte. Ok, nå er det noe andre boller i leven her, skal du se. Åja, der ja. Det var bra. Oi, se der, ja. Fikk en god del skade allerede, ja, Vegard. Ja, men de der greiene der, de gjør mye skade de også, skal jeg si det. De greiene du har der. De er jo... Kjører jeg på med nummer 4. En gang til. Ok, da må vi bare gjøre sånn. Åh, jeg hater han der på hverandre. Det er mye muskade også, vet du. Du tar det jo ned, da. Det var så vidt, si. Da tar jeg ned det tårnet også, tror jeg. Der.
Kom, jeg tror jeg tar ned det tårnet der nå, altså. Jo, det her går. Det her går. Ja, vi får det til. Der gikk det tårnet. Nå tror jeg at jeg skal være litt greedy. Hva gjør jeg når jeg er greedy? Jo, jeg går for 3 kroner, ikke sant? Dette skal ikke du få vite noe, men... jeg går for det. Jeg går for det. Du kjører hardt nå, Vegard. Jeg må gjøre det. Du viser deg å være en skittig, ekkel, kvalm motstander, da. Æsj, og så har du det tønna, vet du. Den er jæslig. Hva er det jeg driver med? Det er spørsmålet. Kom igjen nå. Nå skal jeg kjøre på. Nå skal jeg kjøre på her nå. Pekkan, altså! Er det lov? Jeg tenker å gå inn for en 3-stjerne, så er det bare 3 kroner, blir det vel? Ja, altså, det er jo det kvalmeste, er jo den pekkan der. Det er virkelig ekkelt. Der ja, der går han. Stemmer. Hvordan er det her lov? Veldig fin line-up med Valkyrie nå, da. Alvor, liksom. Ja, gå på han, ja. Der, kjør på nå. Kjør på nå. Gå på han. Kjør på nå. Nei, det er det. Jo! Ikke noe mer! Den pekkan den får rope for deg, ass. Ja, men altså, det er jo ikke noe guttkort som kan gjøre noe med den pekkan. Er det lov, eller? Hvor utrolig ærlig. Hvor så bra. Nei, vet du hva? Jeg skal ta deg. Vi tar en match. Vet du hva? Jeg må endre på ett kort. Jeg tror du må endre på kortet. Jeg tror det. Rett og slett. Jeg tror jeg går for litt intetskjønn nå, jeg. Er det lov? Intetskjønn? Ja, jeg kjør på. Eller det er jo gutta mot jentene, da. Så det må jo ha jentekort, liksom. Ja, vi må jo det. Nå går jeg for bare sånn spells. Jeg trenger noen spells, jeg. Ja, du gjør det. Jeg har liksom fireball og fire spirit. Jeg gjør det. Let's go for this. Jeg skal vinne denne siste battlen her. Det lover jeg dere. Trust me. Dette her skal gå bra. Nå kommer jeg til å gå i konsmold. Ok, det er veldig viktig at jeg går i konsmold nå. Ok, skal vi se her da. Vi går for den der. Ok, det her, ja, dette er bra. Dette er bra. Det er bra. Får litt skade allerede. Bra damage. Litt skade. Veldig ekkelt kort det her også. Ja, det er, men det er veldig bra damage. Det er veldig bra. Der. Sånn. Æsj. Æsj, Vegard. Æsj! Nei, og så klonet jeg alt for tidlig. Jeg klonet alt for tidlig. Du har klonekort også, du. Nei, og hvorfor? Jeg så ikke Valkyrien! Er det lov? Dette er verste dritet. Hater hun deg, heksa? Vet du hva? Hva er dette da? Altså, se på henne da! Æsj, storkose meg, Vegard. Æsj, ass! Æsj, storkose meg. Du bare lager på det. Nei. Altså, se da! Herregud, har du sett det oppe, eller? Fy fela. Hva, har du sett det oppe, eller? Så kommer de der fittene der, og... Jævla kønts. Altså, er... Jeg har bare kønts på det, Karas. Altså, det er jo det kvalmeste jeg har vært borte. Ja, men altså, du gjør jo ikke en dritt eller mot han heller, da. Hva er det jeg kan gjøre, da? Altså, se, da! Det er jo ikke noe å gjøre! GG, Vegard, GG. Altså, det er 3-0, det. Det er rolig 3-0. Er det jenta som er best, eller? Det er jentene som er best. Jeg må bøye meg i støv, jeg. Klare vinner av det her. Jentene vinner disse matchene her. Ja, men det jeg må si er at jentene er også sterke kort, altså. De er også sterke kort, men jeg er også sterk. De der musketerende, det er bare helt forferdelig. Det er noe gjengflokk med høns. Det er det det er. I alle fall, jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på grunn her. Tusen hjertelig takk til Vegard, som kunne også være med. Det var kjempeartig. Så ta gjerne deg en tommel opp, gjerne kommentert, gjerne abonner, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi med en ny video. Ok? Ha det. Ha det bra.